Her står vi altså da foran museets mest populære bygning. Ja, det, altså, restauranten er mest populær. Ja, men jeg tenker på stavkirken bak her. Ja, den er også populær. Ja, det var den stavkirken, men restauranten er mest populær blant folk. Men her er stavkirka, den er veldig populær. Det er noe spesielt med konstruksjonen av sånne stavkirker, har jeg hørt. Ja, er det egentlig det? Men i alle fall, de begynte å bygge fra spiret og ned. Det er viktig. At de begynte å belufte med spiret, og så bygget de seg nedover stavere og stavere med tak og tak og tak og tak. Til slutt kom de seg ned på grunnen. Hvor gammel er den? De spør mer enn de fysikere hva svarer de. Den er gøy. Den er gammel nok. Den er gammel nok. Ja. Dette her er jo knusktur ved. Hva slags er det? Det er teak. Teakkirker? Ja, teakkirker.